Velkommen til konserten Fly til månen fly. Dere skal få høre 10 kjente sanger fra jazzens gullalder. Mange av sangene har egentlig engelsk tekst, men i dag skal dere få høre sangene med nye norske tekster. Vi har øvd på denne musikken siden nyttår, og vi skulle hatt denne konserten i mai. Derfor gleder vi oss veldig til å endelig synge og spille den for dere. Ta vel imot bandet Nymark Kollektiv med Kåre Nymark på trompet, Anders Åren på flygel, Jens Fossen på kontrabass og Kenneth Ekornes på slagverk. Kveldens lydmann er Morten Skanke med dirigent. Koret kjenner dere vel fra før av Bortløkka jentekor med dirigent Lille Andrea Fugelseth. God fornøyelse! Thank you.
sangen dere hørte nå var når alle barn marsjerer inn. Tanta di tror nok dette bare er kampsangen til fotballklubben Southampton. Men det er ikke helt korrekt. When the Saints Go Marching In er egentlig en gospellåt som ble laget for en eller annen gang for 150 år siden. Søstra til Louis Armstrong ble faktisk litt snurt da han tok sangen ut av kirken og lagde en popversjon på 30-tallet. Men veldig, veldig mange jazzorkestre har senere vært glad for det. I Nave Orleans blir denne sangen brukt i begravelser, men den blir nok litt dyster i denne sammenhengen. Så derfor har vi fått inn noen glade barn i teksten i stedet. Den neste sangen vi skal synge for dere er Fly Me to the Moon og Fly til månefly på norsk. Denne sangen er nok mer kjent for folk flest med Frank Sinatra, selv om det er mange andre som har spilt den inn på plate. Komponisten Bart Howard skrev denne sangen som en kjærlighetssang om å være oppe i skyene forelsket. Det han ikke visste da var at noen skulle ta den bokstavlig, og at det skulle bli den første sangen som ble spilt på månen. Buzz Aldrin hadde med seg en barbært kassettspiller, da de landet med romskipet deres Apollo 11 i 1969. De hørte selvfølgelig på Fly Me to the Moon da de tok sine første skritt på månen. Leave me alone.
vi skal synge for dere, er Voi Voi. Etter at Voi Voi med ungjenta Nora Brokstedt fikk en fjerdeplass i Melodi Grand Prix i 1960. Skulle det gå 20 år før det ble referert til samfolket i den europeiske slagkonkurransen? Egentlig er ikke Voi Voi samisk heller. Det er noe du sier hvis du er i Finland. Du blir overveldet av følelser. Noe som skjer der borte ganske ofte. Forresten var det Frankrike som vant det året. Men Norge kom i det minste langt for både Sverige og Danmark. Dum, dum, ba-da, ba-dum, dum, ba-da, ba-dum, dum, ba-da.
Den neste sangen vi skal synge for dere er En tisket av tasket, og heter på norsk En tiske, en teske. En tiske, en teske er egentlig en 100 år gammel amerikansk barnelek. Barna stod i ring og sang, mens en løp rundt ringen. Den som løp rundt ringen kastet fra seg en lommetørkle, og hun eller han som sto nærmest lommetørkle skulle følge etter den som kastet det. Den som ble fanget måtte enten kysse forfølgeren eller fortelle hvem du var forelsket i. Sangen ble veldig populær etter at en av historiens mest kjente jazzsangere, Ella Fitzgerald, spilte den inn i 1938. Ryktene ville ha det til at hun en gang var gift med en kar fra Norge. Kanskje det var fordi han plukket opp lommetørkle og løp etter henne. Papa, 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 papa
Sound, eller Autumn Leaves, som den heter på engelsk, er nok hennes tisteste sang. Den ble skrevet i 1945 av den ungarsk-franske komponisten Josef Kosma. Den opprinnelige teksten er av franskmannen Jacques Prévert. Og gjendiktingen til norsk er det Anne Lande som har skrevet. Det er sikkert flere besteforeldre her nå, som en gang har sittet og snusset foran svart-hvit-TV-en, mens Nat King Cole sang om den ulykkelige kjærligheten mellom Bert og Millie i fra filmen Autumn Leaves fra 1956. Kanskje det trøster litt å vite at det går bra med dem til slutt. Nå vil vi presentere Bordeløkka vokalensemble som er 6. og 7. trinn, med 5 gjestesangere som er tidligere medlemmer, og nå går siste året på videregående.
Den neste sangen vi skal synge for dere er Yes Sir. Denne sangen er skrevet i USA i 1925, og den ble en stor hit samme år som sangeren Eddie Cantor. Sangen ble skrevet til rytmen av stegene til en oppdrekkbar mekanisk gris, som var favorittleketøyet til datteren hans. Deretter har hundrevis av andre, helt frem til våre dager, laget sin egen tolkning innen både jazz og country, rock og punk. Siden vi er mest glade i jazz, skal dere nå få høre vår egen jazzversjon av Yes Sir. Yes, sir.
Kveldens neste sang er Hallo Dolly. Sangen Hello Dolly er mest kjent framført av Louis Armstrong, og denne versjonen dyttet bort selveste The Beatles fra topplistene i USA da den kom ut i 1964. Hallo Dolly er en ganske glad sang, men Dolly sangen handler om er både litt slu og litt rådvill. I musikalen med samme navn som sangen opererer hun som en kirsten giftekniv, eller forrige århundrets sukker.no om du vil, og kobler sammen kjærestepar. Etter mye frem og tilbake ender Dolly som gift selv også, men det er en annen historie. Thank you.
Den neste sangen vi skal synge for dere er Soko Soko. Hvor ofte har man ikke hørt at selv om du ikke kan danse, kan du danse til denne lette sangen her, og så er det ikke lett i det hele tatt. Soko Soko derimot er faktisk lett på ordentlig. Det er bare å vagge rundt og veive med armene, så gjør det en fantastisk Soko Soko. Denne sangen har blitt spilt i veldig mange varianter i mange land. Fra Surinam til Jamaica, via Japan og India til Sveits og Slovenia. I Norge ble den først fremført av The Monkees, den gærneste popgruppa som fikk lov til å spille på NRK i 1961. Thank you.
beste nummer er «Det som skjer, det skjer». Alt ettersom hvor kul moren din er, har hun en plate med denne sangen fremført av enten Nora Brockstedt, Johnny Thunders eller med dansebandet Septimus. «Que sera, sera» het sangen da den ble kjent som kjenningsmelodien i en skrekkfilm. Denne filmen var forresten Alfred Hitchcocks «Mannen som visste for mye». Det spørs om ikke en lærer også ville fått frysninger av å høre en slik uttalelse, «Que sera, sera», for den er ikke grammatisk riktig på hverken fransk, spansk, italiensk eller noe annet språk. Nå er det igjen Bolteløkka vokalensemble dere får høre, sammen med vårt eminente band, Nymark Kollektiv. Mamma, blir jeg som deg? Vil jeg?
Hei. Jeg skal bare si at det var veldig flott for oss å kunne synge en konsert igjen. Vi har ikke gjort det på nesten et år, da vi hadde jubileumskonsert den 9. november i fjor. Vi skulle jo hatt den konserten her 6. mai, og det ble det jo ikke noe av, som dere vet. Så vi begynte å øve liksom litt etter jul i fjor. Nei, i år, men ja. Med den gruppa her. Men så kom det jo veldig, veldig mange nye korister etter sommeren. Så jeg tror vi har 30 nye, og det er enormt mange i andre klasse. Og de har jo aldri sunget konsert med oss før. Det er første gang i dag. Det synes jeg de kan få applaus for. Takk. Tusen takk. Så skal jeg også bare si at når konserten nå ganske snart... Hei, hei. Ganske snart er slutt. Så er det veldig fint hvis de som sitter bakerst går først ut, og ingen trenger å vente på sine barn, eller vente her, eller gå ned. Vi passer på at barna får hente alle tingene sine ned i kjelleren, og dere kan vente ute. Sånn er det denne gangen. Neste gang er det forhåpentligvis ikke sånn. Tusen takk for at dere kom. Her kommer siste låt. Den siste sangen vi skal synge for dere er «Ikke plukk epler i hagen». «Don't sit under the apple tree» var opprinnelig en gammel engelsk sang, men den ble siden tatt med til USA, hvor den ble forandret og pyntet på. Sangen kan kanskje høres litt klistet ut, men den er ganske alvorlig også. For når Glenn Miller and the Andrews Sisters gjorde sangen kjent, raste andre verdenskrig. Det var derfor veldig viktig at jenta, eller som her i sangen «Gutten der hjemme», ikke ga seg til å flørte ute under epletrærne, men... Mens jenter risikerte liv og lemmer i Europa, men at han ventet pent med sånt til hun var kommet hjem igjen. Med denne sangen takker vi for oss og for at dere kom på konsert i kveld. Takk også til band og lydtekniker, til regent, til styrekoret og alle andre hjelpere. Vær så god, Balteløkka jentekor! Applaus.